Har du noen gang kjent på at du får sterke fysiske opplevelser når du hører på musikk? Du får gåse ut av det kribler nedover ryggen på deg. Det har jeg kjent mange ganger, og det er kanskje mitt hovedinteressefelt innenfor musikk. Hva er det som gjør at musikk, lydbølger som går gjennom luften og treffer oss, hvordan kan det få til sånne voldsomme ting? Her ser du en av forsøkspersonene sitter med en hudkonduktansmåler på seg, som da måler nivået eller strømgjennomføringen i kroppen. Så når man for eksempel skvetter fælt, så vil nivået øke. Og når du da lytter til musikk, og hvis du blir da veldig følelsesmessig eller sånn fysisk får sterke reaksjoner, så vil den også kunne gjøre utslag. Du kan også trykke på den, en stor knapp på den, som du kan trykke på og si at nå kjenner jeg et eller annet. Så det blir både en fysisk måling, og så blir det en selvrapportering. Målet med dette har vært å finne ut hvor i musikken er det flere personer på en måte får sterke følelser. Og så kan vi gå inn i musikken etterpå og se om det er noe spesielt som skjer i musikken på de stedene. Veldig mange steder i den musikken, både den de hadde tatt med selv og den som vi hadde forberedt, så var det ved steder hvor oppadgående melodilinjer eller dynamikken ble sterkere, eller det rytmiske ble mer intenst. Da virket det som at mange fikk sterke opplevelser og trykket på knappen, eller kunne se utslag på hudkonduktansmåleren, at nå fikk de noen slags opplevelser. Og det har nok med at man kanskje spenner seg i musklene, og så går det opp mot et eller annet klimaks, og så slapper man av igjen. Vår kropp er med i lyttingen. Det at vi kan bevege oss oppover og nedover, det at vi kan bevege oss med hodet opp og ned, disse kroppslige funksjonene vi har, som kan relateres til musikklytting. Og dette har vært lite forsket på innen musikkvitenskapen, og jeg har lyst til på en måte å bringe de tingene fram. At det å bevege seg til musikk er noe som påvirker opplevelsen, og jeg tror at det setter i gang de sterkeste opplevelsene vi har.